Hi, hallo alle sammen, og velkommen til en video. I don't know, this lighting just... The lighting, let's go. Dere leste titelen. Dere leste riktig. Oh my god, ok. Mange av dere tenker sånn, å herregud, slett å prate. Bare start med denne konkurransen og giveawayen, så vi bare kan vinne. Ok, jeg skal starte, jeg skal si hele greia nå. Jeg skal på Justin Bieber-konsert sammen med Hanna Martine og Kristine Bremnes. Og Maria Sani da. Den 24. september. It's really embarrassing if it's not on that date. Oh my god. Dere har en mulighet til å også vinne to billetter til Justin Bieber. Ja, dere har mulighet til å vinne to Justin Bieber-konsertbilletter. Det som er at jeg har alltid likt Justin Bieber sine sanger, men jeg har aldri vært sånn der fangirl, ikke sant? Men nå som jeg har mulighet til å dra på konsert, og bare woo, party! Og så, nei, altså, men ja, dere har mulighet til å vinne to billetter til Justin Bieber, og dette er en video i samarbeid med appen Rev, eller Rev, ja. Og dette er den som gjør muligheten for både meg og dere å dra på Justin Bieber, altså de, den heldige vinneren som vinner to billetter. Ok, so the thing is, ok, appen som jeg samarbeider med, som gjør det mulig for at vi kan dra på konsert, er den appen her, som heter Rev. Og det som er så bra med den appen her, det er at det er en slags, du kan følge folk akkurat sånn på Instagram, og du kan ha din egen profil, og de legger ut bilder som på Instagram, bare at du kan kjøpe klærne de har på seg i bildene. Så her er liksom det tagget, og så står det hvilke klær det er, ikke sant? Og du kan følge mange svenske, norske, engelske, Nelly kan du følge, Chiquelle kan du følge, Bershka, Pull&Bear, Adidas, H&M, sånne type butikker. Og jeg har visst om den appen er lenge, men det er liksom ikke før nå jeg har liksom fått kickstart, da, liksom gått inn på den. Og jeg skal ikke si jeg lastet opp så mye, men jeg elsker appen til å kikke på feeden, da. Så jeg lastet opp ett bilde, og jeg heter Amalie Olsen på Rev. Så jeg bare følger meg der. Og en av reglene er at du må følge både meg, Hanna Martine og Kristine Bremnes på Rev for å kunne delta i konkurransen. Og herregud, nei, jeg elsker denne appen, og dette er ikke noe jeg ljuger om, men jeg synes det er veldig smart idé, hvor man liksom kan tagge ting, og man kan vise klærne sine, og folk kan liksom trykke på bildet og kjøpe klærne, det er liksom sånn. For når du ser et blogg på Instagram, og så bare, damn, I want that sweater. Står ikke noe tagg eller noen ting, men det her liksom fører deg rett inn til å kjøpe det. Det er jo midt i blinken. Du kan tagge ting, og use hashtags, og ok, så det dere må gjøre da, det er å laste ned Rev, og følge Hanna Martine, meg og Kristine Bremnes. Oi, det ble feil. Hanna Martine, Kristine Bremnes og meg. Ja, altså, man skal ikke si seg selv først, men jeg gjør det hele tiden for det. Følg oss der, jeg skriver det på skjermen som sagt. Og så skal man laste inn, eller legge ut, det beste konsert-outfit-bildet på Rev. Og så når du har lastet opp det bildet av outfitten din, ikke sant? Og er kjempefornøyd og bare, jeg har lyst til å gå på konsert, sånn her. Så tar du bildet av det, som sagt, du legger det ut, og så hashtagger ditt og datt hva du vil. Og så skriver du hashtag Justin Bieber, i et ord. Hashtag Justin Bieber. Det er den hashtaggen som gjør at vi kan finne vinneren av konserten. Vinneren av konsertbillettene, nei. Altså, hvordan sier man dette, du? Den hashtaggen, da, gjør at du, at vi finner deg. Ok, du vinner ikke hvis ikke du har den hashtaggen, da, for å si det sånn. Så du må laste ned Rev, følge oss tre jentene, og laste opp ditt outfit-bilde til en konsert, Justin Bieber-konsert, og hashtagget Justin Bieber. Det er de tingene du må gjøre for å bli med i konkurransen. Så jeg legger linkene til både App Store og Google Play, er det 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 heter? Under i infoboksen, så dere kan bare gå direkte på linkene og laste ned appen, eller så er det bare å søke Reve. Altså ikke en rev, men med en e. På App Store, så bare laste ned og lage den bruker og gjøre instruksene. Jeg skriver også oppskriften på å vinne under i kommentarfeltet, eller på delta da. Jeg bare stakk innom her, sminkefri, uten BH, fett gammelt hår som har vært gjennom en hel haug med ting i Oslo, for å gi dere muligheten til å jappa Justin Bieber. Jeg håper at dere deltar, dere som selvfølgelig liker Justin Bieber og har lyst til å dra på Justin Bieber-konsert. Og så snakkes vi kanskje der. Ser vi deg kanskje? Hvem vet? Ha det!